Hvordan er etterspørselen etter denne behandlingen? Jo, den er kjempestor, og da vi åpnet her så hadde vi noe så uvanlig som ventelister i Aleris. Det var mange som sto i kø for å komme til fertilitetsbehandling hos oss. Og nå ser vi at pågangen er 4 ganger så stor som det vi hadde planlagt for. Så vi utvider allerede kapasiteten vår. Det er et offentlig tilbud. Det er 7 store sykehus som tilbyr kunstig befruktning. Hvorfor kommer pasientene hit? I de offentlige sykehusene så er det dessverre lange ventetider også på dette området. Og i det private markedet så skiller Aleris seg ut ved at vi kan gi dem en tverrfaglig oppfølging på det store private sykehuset som vi står ved her. Det er jo komplekse årsaker til at mange er ufrivillig barnløse, og vi kan hjelpe dem med mange forskjellige ting. Og vi har jo gjennom en lang tid hatt en stor satsning innen kvinnehelse, blant annet endometriose og den type ting, som ofte gjør at kvinner sliter med å få barn. Hva er grunnen til at det er så stor etterspørsel etter kunstig befruktning? Jeg tror det har veldig mye med alder å gjøre. Mange venter for lenge. Og dette er jo en generell trend med dalende fødselstall, ikke bare i Norge, men globalt. Og da er det mange som trenger en hjelpende hånd. I Danmark så fødes nesten 10% av alle barn basert på kunstig befruktning. I Norge er tallene 5%. Er vi på vei opp etter din mening? Ja, det tror jo vi. Og det henger jo sammen med at vi nå her i Norge også kan gjøre flere av de tingene som danske sykehus har kunnet hjelpe danske par med lenge. Etter endringene i bioteknologiloven for noen år tilbake. Men nå ser vi jo at vi får lov til å hjelpe flere. Vi får også hjelpe lesbiske par, single kvinner, og det er også åpnet for mulighet til eggdonasjon og eggnedfrysning. Og det gjør jo mulighetene større, og flere, vi kan hjelpe flere. Så nå nærmer Norge seg Danmark, som har en veldig stor, skal vi si, industri hvor 10% av alle barn fødes med kunstig befruktning. Jeg liker jo ikke å tenke på dette som industri, men som en god hjelp til de som trenger det. Men ja, vi tror jo at vi vil også kunne hjelpe enda flere her i Norge.